Oh, ja. Vel, Larsen, høstmeldingen til piketsjefen. Vi skal komme tilbake til saken. God morgen, Pettersen. Pettersen skal i dag for første gang kjøre som selvstendig konduktør. For ham reglementet er ikke blitt rutine. Men en god del vaner har han allerede som viser at han er sikker til yrket. Et godt eksempel er respekten for uniformen, som alltid skal være ren og velbørstet. Blankpussede sko hører også med. Hva er klokken? 4:43. Riktig. Vær korrekt med tiden. Så var det en liten kikk ned i vesken for å se at alt er i orden. Ja, blyanten må være på plass. En god blyant er riktig hårhet. Blyant nummer 2 er bra. Jo, det er i orden. Lykke til, Ova. Takk. Historien begynte egentlig i går kveld. Pettersen studerte tjenestelisten og noterte seg tjenesten for etterfølgende dag. Listen viser at han skal ha tjeneste 50. Vi er på rute 8, Grefsen Bippetangen, fjerde vogn ut fra Sagen, klokken 5:47. Avløsning på Torshov. Så i dag møter han utkjøringsdagen 10 minutter før vognens avgang. Piketsjefen er på plass og ser etter at alle møter og er i rett tid. Vognføreren henter rutetavlen, som alltid må følge vognen. Av utkjøringstavlen får Pettersen rede på at han har tjeneste på motorvogn nummer 75, som står på spor 13. Vel, så er det å finne vognen og få gjort en klar til rett tid. I løpet av natten er vognene skrubbet og vasket, og står skinnende rene i rad og rekke. På spor 13 står vogn 75. Først litt samarbeid for å stille frontskiltet. Og likedan når bakskiltet skal stilles. En kan spare unødige skritt når vognfører og konduktør assisterer hverandre på den måten. For det må alltid kontrolleres utenfra at skiltene viser riktig adresse. Og skal det kjøres uten tilhenger, må sluttsiden settes på. Finner du mangler og feil ved vognen, vend deg til den av verkstedets folk som står til disposisjon ved utkjøringen. Her mangler penseljern som Pettersen har vært inne og hentet. Og dessuten mangler det relétråder som han også fikk med å henge på plass. I den lyse årstid er det lett å glemme dette. Men lyset skal alltid kontrolleres før utkjøringen. Når det kommer om morgenen, så er alle dører åpne. Så den venstre døren må lukkes og gulvlemmen legges til rette. Vi sa, legges til rette. For hva kan ikke hende når det slurves med dette? Her kommer en dame, alltid med dyreste sort nylonstrømper. Au, og sporveien må betale. For håper du bare var strømpene som ble ødelagt. Derfor, prøv alltid om lemmen ligger riktig, at kroken er i hempen. Så er det rapporten som gjøres klar. Rapporthodet må være utfylt og i orden før utkjøringen. Billettnummer og serienummer må innføres for både voksne og barnebilletter. Tangnummer skal også innføres, samt kvartal og ukenummer, og alt må gjøres pent, riktig og ordentlig. Så får vi stille tangen, som skal prege klippekortene med dato, måned og kontrollstreker, som viser til hvilken tid på dagen kortet er klippet. Før 12, mellom 12 og 18, eller etter klokken 18. Vel, det var det. Og så må ruterammen på plass til høyre på vognføreren. Er du sikker på at alt er klart? Har du sett etter at ingen arbeider over, under eller på siden av vognen? Der kan du se. Det var bra du så etter. Det kunne blitt ubehagelig.
spør din kollega på taket om du hadde kjørt ut før han kom seg ned. Men tiden inne, og nå kjører vi. Strømavtagen, ja, det riktig. Den må passes på, så den ikke ligger mot kjøreretningen og henger seg fast. Da kan resultatet bli dette. Strømavtagen blokket av. Vognen må tas ut av trafikken og kjøres på verkstedet for reparasjon. Men skaden kan også bli større, og ledningnettet kan bli kjørt ned og trafikken sperret for mange timer. Den andre mann på hengen! 1702, ta tilleggeren her! Så går vogntog etter vogntog ut med alle mann på plass. Klar for dagens jobb. Slik skal det være. Dette er ikke konduktørens plass. Det blir nok en svart flekk på rullebladet. Det er ingen unnskyldning at nyheten er noe. Heller at nikotinbungen driver oss. Heller at sulten knuger. Konduktørens plass når han er i tjenesten og ikke ekspederer sin vogn. Gå alt ned på gaten og hjelp til med av- og påstigningen. Passasjerene rundt anvises foran på tilhenger, og de små må hjelpes. Motorvognkonduktøren ser etter hvor langt han skal leke på tilhengerne kommet. Skjødehunder er tillatt å ta med seg inn når de holder sparen eller sitter på fanget. Tilhengerkonduktøren vinker klart eller bruker signalsnoren. Motorvognkonduktøren bruker de samme signaler, men han kan også rope. Konduktøren er den representant for bedriften som publikum møter. Det er han som er bedriftens ansikt. En god service krever både et våkent øye og en rask omtanke. Det er mange som trenger din hjelp. Den gamle som ikke klarer å krysse trafikken ut i plattformen. Og den blinde som trenger en takt for hjelpende hånd. Og i vognen blir alle stengt på. Vil du være så snill på å lukke døren? Ekspeder forreste plattform gjennom den åpne døren. Sørg for at bakre døren er lukket, så det ikke blir trekk. Du begynner alltid salget forfra i bånd. Nå skal jeg gå av for å komme til Lillebård skole. Vi kan gå av når jeg roper Torshov. Skaus plass. Så gjelder det å få folk raskt av og på. Barnevogner gjelder det å være oppmerksom på i god tid, og motorvognkonduktøren hjelper til med å få barnevognen inn på forreste plattform på tilhengervognen. Han hjelper også til med å få barnevognen i sporvognen kjøreretten. Da er han sikker på at det ikke hender en ulykke med barnevognen under turen. I en B-vogn er barnevognens plass i midtgangen, til side for trafikken. Før en B-vogn og en ombygd A-vogn kjører, skal dørene være lukket. Vær så god. Jeg har betalt. Unnskyld, kan jeg få se billetten? Ja, slikt hender nok ofte. Det er
mange som glemmer å kjøpe billett. Tilbake til hovedsporet. Hei, stopp! Er dette i orden? Ja, nå er det i orden. Og trafikken langs hovedsporet blir forbi. Når de ikke er på passelig med pensen. Konduktøren på en B-vogn legger pensen over og venter til vognen har kjørt forbi. Litt tilbake. Husk at bakdelen av vognen slår ut i kurven. Legger han pensen tilbake på hovedsporet. Elisenbergveien. Rute 2 opp framme og snur skiltene ved Elisenbergveien. Skiltene ved Briskeby. Konduktøren på vogn fra Briskeby går alltid fram på hjørnet og vinker fram sin vogn. Når vognen fra Majorstua er kommet til Jevnskapet, må vognen fra Briskeby vente til vognen fra Majorstua er stoppet. Foretar ikke kryssing i kurven. Avgangstiden fra Majorstua er avgjørende for hvilken av vognene som skal kjøre først på Råkedalen. En liten bil etter en anstrengende tur, men uniformen forplikter. Konduktøren har hilseplikt på alle overordnede. Vi er fra tilhenger nå. Den står klar på annen spor. Vil de si fra til vognføreren? Denne tilhengervognen skal være med på neste tur. Nå 15.83 er vognen klar. Alt må være i orden til motorvognen kommer. Porten på venstre side må settes på plass. Tilhengen må bolten settes på plass i øyet, og bremseslangen må settes på plass.
pensierne. Det må aldri mangle på bakeplattformen. Nå er det godt at tilhengerkonduktøren har sin vogn klar. For på få sekunder skal han ha koblet tilhenger og motorvogn med trekkstang, bremseslange og lysslange. Hvor vognen skal snu, får konduktørene mange ting å passe på. Etter avgang fra siste stoppsteg, gjøres rapporten klar. Det vil si, solgte billetter og antall klipp fra siste halvtur føres inn i rapporten. Vi skal se på rute 8 ved Grefsen jernbanestasjon. Det store henter konduktørene stafetten. Uten den har ikke vogntoget rett til å kjøre inn på enkeltsporet fram til rutens endepunkt. Når toget har stoppet og passasjerene har gått av, slår motorvognkonduktøren av hovedbrytteren til tilhengeren. Så kobler han fra, mens tilhengerkonduktøren setter på brekket med stopper. Under frakoblingen må bremseslange, lysslange og bolter settes i sine respektive holdere. Motorvognkonduktøren blir med motorvognen når den kjører fram. Når motorvognen har stoppet, setter han brekket på. Snur skiltene. Stenger venstre dør og bytter plass med vognføreren for å stå bak og passe strømavtageren. Tilhengerkonduktøren løser opp brekket på sin vogn og skyver vognen fram i det motorvognen kjører forbi. Tilhengervognen er kommet fram, setter han brekket på, og setter på stoppen slik at tilhengen er garantert å stå rolig under koblingen. Og nå skal tilhengerkonduktøren koble vogntoget. Han står utenfor sporet når motorvognen kjører inntil, ellers kan trekkstangen nå han hvis den skulle slå ut. Først kobles trekkstangen, og bolten setter seg øye. Så kobles bremseslangen, et håndgrep, og den er på plass. Lysslangen kobles, og alt er klart. Men vi vil gjerne se koblingen av bremseslangen en gang til. Det så så vanskelig ut. Takk, det er jo greit. Så skal portene på tilhengen skiftes over på venstre side. Brekket må løses opp. Glem ikke det. Ja, så er alt klart. Men motorvognkonduktøren må ikke glemme at for hver ny kjøreretning skal han passe på strømavtageren. Og så er vi på vei mot sentrum igjen. På Storo må vi huske å legge stafetten tilbake på plass. Så er det igjen publikum som krever oppmerksomheten. Men ikke alle betaler. Politi og statens rutebilkontrollører i uniform med Oslo byvogn på uniformen kjører gratis. De blinde betaler ikke for sin førerhund. Ved salg av billetter blir det meget veksling, og ofte av 5 på 10 kroner sedler. En slik lønte veksling kan bli dyr. Nei. La oss få det hele om igjen. Med veksling, gi igjen alt med en gang. Og en rutinert bruk av tangen forkorter ekspedisjonstiden og lettere arbeidet. Vær så god.
att han har fått tillbaka 5 kronor för litet. Konduktören upptar ingen diskussion med passageraren, men sörjer för att få mannens namn, stigning och adress och leverar han de pengar han menar han var krav på. Det henvendelse til personalkontoret vil konduktøren få sitt utlegg dekket av Oslo Sporveier. Men saken er ikke slutt med dette. Konduktøren må forklare personalsekretæren sitt inntrykk av mannen og beskrive hans signalement. Personalsekretæren vil vite om mannen virker tillitvekkende, om han kan tenke seg å ha vært i god tro, eller om det så ut som han forsøkte å svinne. Når personalsekretæren har fått de opplysninger han ønsker, påtegner han lappen, og konduktøren vil få sitt utlegg tilbake i kassen. Det er riktig at en konduktør har orden i vesken sin, det vil si orden og oversikt over penger og billetter. Når pengene skal være opptelt og småpengene sortert i poser, klikk tangnummeret i posens hjørne og skriv beløpets størrelse utenpå posen. Vesken med innhold er sporveiens eiendom, og konduktøren er ansvarlig for at veskens innhold alltid stemmer. Når som helst kan sporveien foreta veskerevisjon, både hjemme og ute i trafikken. Veskemanko er en alvorlig sak. Om revisjonen er ubønnhørlig, foregår den alltid diskret. Når alt er i orden, er hele saken bare en hyggelig liten pause. Og her er alt i orden. Til og med 30 øre i overskudd. Men hvor ble det av Larsen? Han som var syk i dag. Etikettsjefen Sagen? Er det etikettsjefen? Min mann 1800 Larsen er syk i dag. Legen har ikke vitt av henne, men jeg tror ikke Larsen kan komme i morgen heller. Nei, ikke i morgen heller. Hils deres mann og ønsker han god bedring. Er det tjenestekontoret? Dette er Sagen. Vi har melding på 2 mann. Slik går dagens meldinger inn til tjenestekontoret før 8:00 hver morgen. Hvorfor så nøye med tiden? Og hva gjør tjenestekontoret når meldingen kommer inn om at for eksempel 1800 Larsen er syk? I karteteket på veggen finner vi alle trafikkavdelingens folk, fast og reserver. Larsens kort går rundt. Her står listen over alle disponible mannskaper. En av dem går inn på Larsens plass, mens Larsen går inn i sykeregistret. Karteteket er oversiktlig og lett betjenlig, men må alltid være ajourført med for eksempel adresseforandringer. Tjenestekontoret må derfor alltid underrettes om adresseforandring. På grunnlag av alle meldinger som tjenestekontoret har mottatt til 8:00 i dag, ble tjenestelisten for påfølgende dag skrevet. Disse skal være ute på alle hvilerom og innestasjoner, helst før første skift går av tjenesten i dag. Dette blir et stafett i kappløpet med tiden. Trykkeriet får beskjed. Tjenesten er ferdig. Nå er trykkeriet neste veksling. Listen skal nå trykkes opp i et så stort antall at det blir nok til oppslag i alle hvilerom-stasjoner og i garasjen. Hoveddistribusjonen foregår herfra ut til trafikkknutepunkter for lokalmessig spredning. Til hvert knutepunkt pakkes det nødvendige antall tjenestelister, som utsendes under budsjefens ledelse. Majorstua, tjenesten går fra Holtegata nå. Og så i løpet av de nærmeste minutter spredes tjenesten over hele linjenettet. Thank you.
soldaten i første vakt helst kan få studere neste dags tjeneste før de går hjem. Nå er det snart avløsningstid, og påtroppene møter på avløsningsstedet senest 5 minutter før vognens avgang. Samtalen med vognføreren under kjøring er forbudt, så vel for parkering som for passasjerer. Spar vognføreren for den ubehagelige jobben om at de rettesetter en kollega. Foran på tilhengen er en mer hensiktsmessig plass for avtroppene. All betjening flytter og ser på tjenestelisten for neste dag. Det kan være skjedd forandringer som vi har gått nettopp deg. Kan vi ikke få se hva du holder på med? Vær så god. Søndag er fri, og jeg ønsker å ta ekstraarbeid denne dagen mot fri senere. Jeg fyller deg ut slik. Og søknaden må være innsendt 2 dager før den dagen du ønsker tjeneste. Annen skift kjører videre. Trafikklederens kontor, dette er nummer 109, kjører rute 2 og 12. Vi har nettopp hatt en kollisjon i Trengata med en personbil, og vi sperrer trafikken. Hvor høyt oppe i Trengaten er dere står? På hjørnet av Norbygata og Trengata. Et øyeblikk. Vil dere vente i telefonen? Nå varsler trafikklederen direkte instanser, og setter alt inn på å få trafikken i gang igjen. Busser vil befordre folk over den sperrede strekningen Kampen Grønna, og konduktøren får beskjed om å sende 12 og 7 til Gamlebyen for å snu. Passasjerene blir tatt over i busser. Konduktøren varsler sine passasjerer og opptar vittner. Valg av vittner er meget viktig. Kanskje de vil unnslå seg, men gjør oppmerksom på at Oslo Sporveier i tilfelle betaler for det tap av arbeidstid som vittnevervet medfører. Konduktøren henter uhelsrapport straks han får høve til det, og skriver rapporten så nøyaktig som mulig. Når rapporten er ferdigskrevet, leveres den inn på trafikklederens kontor. Assistenten finner at sjåførens navn mangler. Konduktøren har heldigvis dette notert på en lapp, og det blir påført rapporten. Nå vil Oslo Sporveier gjennom sitt skadekontor forfølge saken, og konduktøren må kanskje i sin tur møtes som vitne. Dagens kjøring er snart slutt. Vogn etter vogn rumler inn i vognhallen. Alle mann plikter å være med ved innkjøringen. Jobben er ikke slutt før vognen står på plass og er gjennomsett, og rapporten er skrevet. Dørene åpnes, og lys og varme slås av.
flyketsjefen sorterer rapporten etter ruter. En og annen kan være forsinket under innkjøringen og leverer rapporten direkte til flyketsjefen. Neste morgen kommer hele rapporthøyen inn til bokhalleriet, innsendt fra flyketsjefen ved alle stasjonene. Nå skal rapporten igjennom nåløyet. For at uregelmessigheter kan bli notert og kontrollert. Alle regulære rapporter blir summert, og summen oppført i nedre vannrette linje. Deretter summeres totalen for hver rute ved at rapportene legges etter hverandre med fotlinjen synlig. Arbeidsgangen her bygger på at alle rapporter er riktig ført, nemlig at alle konduktører nytter samme kolonne for solgte billetter på samme strekning. Oppsummeringen av vognkilometerne er meget viktig, spesielt for brenselbussene. Det er helt nødvendig å vite hvor mange kilometer hver buss har tilbakelagt på det forbrukte brennstoff. Derved kan dårlige, brennstoffsukende busser knipes. Her byttes bussen uten. Hadde ikke konduktøren ført dette riktig, ville vognkilometerne her i sin helhet gått over på en annen buss. Vi skal senere se hva som var årsaken til vognbytte. Men vi lar disse små gløttene inn i bokhalleriet forklare nødvendigheten av riktig rapportføring. Bokhalleriet sender hver dag oppgaver til administrerende direktør. Herr direktør, hva er Oslo Sporveis inntekt på en dag? Trafikkstatistikken for i går viser at inntekten var kroner 91.465 mot kroner 89.436 samme dag i fjor. Det tilsvarer en økning på vel 2%, alle måneder drar. Vi var ført i går 423.000 passasjerer, hvorav på bussen 116.000. På en dag befordrer vi altså like mange passasjerer som hele Oslos befolkning. Vi kjørte 47.000 kilometer i går. Det tilsvarer godt og vel en gang jorden rundt. Det vognmateriellet som avvikler denne enorme trafikken har sitt bestemte navn etter utseende eller etter den oppgave det skal løse. Dette er en B-vogn, bogeyvogn. Så kommer en A-vogn med tilhenger, en H-vogn. Samme har D-bussen, dieselbussen. Og til slutt, C-buss, en turbinbuss, som har inngang foran og utgang på midten. Alle busstyper har fast konduktør og ekspederer publikum i det de passerer hans plass ved inngangen. Bussbetjeningen skal også være på plass i garasjen 10 minutter før bussens avgang, og konduktøren henter først rutetavlen. På utkjøringstavlen finner han også alt av interesse for den første delen av sin jobb. Tredje vogn i rute 27, kjører med buss nummer 730, som står i felt 7. Bussføreren tar med seg skiltene, og sammen med konduktøren setter han kursen mot felt 7 og buss 730.
730 er en C-buss. Rapportens hode skal være utfylt før bussen kjører ut fra garasjen. Sørger konduktøren for å få forbi seg så fort som mulig. Når bussen er full, begynner konduktøren også å selge billetter til folk på innstigningsplattformen. Spesielt må han ha dette klaret opp når han nærmer seg et endepunkt eller et stoppested med stor avgang. Dørene skal lukkes igjen før bussen kjører. Når damen med barnevognen skal av, hjelper konduktøren henne. Men han slipper ingen inn i bussen før han selv er tilbake på plass. Rusete personer befolkes ikke med sporveiens materiell. Mellom siste stoppested og endepunktet skriver konduktøren sin rapport. På
punktet må han gjøre en tur gjennom bussen for å se om noe er etterglemt. De ting han finner må han ta vare på. Og fyller ut en hittegodslapp som leveres inn sammen med den følgende gjenstanden til hittegodskontoret. Bokføres hundrevis av gjenstander som etterglemmes eller mistes på sporveiens materiell. Gleden er alltid stor hos eieren når tingene kan hentes i god behold her. Hva enten det er hansker, paraplyer, lommebøker eller barnevogner noen i. Det er ikke alltid reglementet blir fulgt. Da blir det reprimande med mindre overtredelser og en merknad på rulleblad. I alvorlige tilfeller kan det medføre avskjed. Sørgelig mangel på respekt for uniformen som her er blitt utvist. Det går utover bedriften som helhet, og også utover kameratene. Ingen har interesse av å forsvare en slik forseelse. Dette tilfellet er ikke bedre. Underslag av hittegods vil også alltid få alvorlige følger. Det er dårlig som referanse ved søknad om annet arbeid. Ja, ved trafikkavdelingen er i dag ansatt 1400 mann. Vi er våre tropper i første rekke, og det beror for en stor del på dem hvorvidt sporveien skal bli populær eller ikke blant byens befolkning. Vi er alle sporveien fra øverst til nederst publikumstjenere, og det må være vårt mål å gi det best mulige service. Vi har mange instrukser og reglementer i sporveien, men instrukser og reglementer kan ikke dekke alle tilfeller. Det må vises konduite og takt. Et vennlig smil og en munter bemerkning kan redde mange kinkesituasjon. Husk også at enhver som bærer sporveiens uniform har ansvar overfor sine kolleger. Sporveiskorpset som sådant, det bedømmes efter ens enkeltes opptreden. Det er mitt ønske å få innarbeidet en god korpsen i Oslo sporveier, og at hver mann kjenner sitt arbeid og sitt ansvar. En ny halv million mennesker er befordret til sine forskjellige bestemmelsessteder, og de som gjorde dette mulig vandrer nå selv hjem gjennom de østlige gatene. En dag er slutt, byen går til ro, men helt sover aldri en by på Oslo størrelse. Før den ene dagen riktig slutter, forberedes den nye.